President, veiene våre i en dårlig forfatning. Dette rammer veibrukere og fører til høyere transportkostnader og redusert fremkommelighet, og særlig i distriktene. Det bør interessere Senterpartiet. Over lang tid har vi nå sett behovet for å ta igjen dette store etterslepet, som har blitt svært tydelig og merkbart for trafikantene. Alle partier og flere regjeringer har erkjent dette, men fortsatt har vi altså et vedlikeholdsetterslep på 20 milliarder. Og for å ta igjen dette etterslepet så har altså Høyre foreslått vedlikeholdsfond på 50 milliarder, en del andre virkemidler som OPS og modernisering av sektoren. Regjeringen vil imidlertid ikke lytte til dette, men benytter i stedet enhver anledning til å skryte av at de nå bruker mer penger på vei enn tidligere regjeringer. Ja, det riktig det, men så har også handlingsrommet økt betydelig. Og aldri i moderne tid har anleggskostnadene steget så mye på så få år heller. Så om man virkelig får mer igjen for pengene, ja, det står igjen å se. Regjeringen sier i NTP følgende: det en prioritert målsetting å skape en vesentlig bedre drifts- og vedlikeholdsstandard på riksveiene. Tidligere samferdselsminister Navarsete sa at det skulle lukte asfalt over hele Norge. Men så står det da i en bisetning: tar forbehold om at oljeprisen ikke øker. Jeg vil be om et konkret svar fra statsråden. Mener hun at planene som nå foreligger tilstrekkelig til å forhindre at veistandarden ikke forverres ytterligere? Statsråd Kleppa. 100 milliarder kroner mer til vei og bane, havner og farleder de kommende 10 år. Så stor kostnadsutvikling kan vi ikke ha i dette landet, selv med de mest pessimistiske utsikter fra Høyre. Til at vi ikke ser noe vei og bane igjen for de midlene. Vi opptatt av å ta igjen det etterslepet som vi nå ser, men vi snakker faktisk også på vei om mange års forsømmelser. Det derfor vi både nå har hatt en gjennomgang av veivedlikeholdet og hvordan det kan organiseres, altså hva som var konsekvensene av de endringene som skjedde i 2003. Det derfor vi nå ser på om vi kan gjøre forbedringer i de ulike kontraktene. Statens vegvesen prøver ut på Helgeland ved bygging av ny E6 en kombinasjon av utbygging, drift og vedlikehold. De prøver ut i Vesterålen mindre kontrakter, for dermed også å kunne utnytte lokale entreprenører enda mer. Jeg må få minne om at vi faktisk har økt bevilgningene til vedlikehold fra 6 til 9 milliarder kroner, at vi har varslet fortsatt øke, at det lukter asfalt over hele landet i fjor, og at representanten Halleraker faktisk kan glede seg til det og det året som vi nå inne i. Halleraker til oppfølging. Ja, takk, Det nok ikke bare Høyre som litt pessimistisk. Jeg står her med Statens vegvesen sitt handlingsprogram for de neste 3 og 10 årene. Og her heter det at 23% av riksveinettet nå kategoriseres som dårlig, og 8% som svært dårlig. Så sier rapporten videre at, sitat, rammene til drift og vedlikehold av veinettet vil ikke være tilstrekkelig til å stanse videre vekst i forfallet. Dette skremmende lesning, for det står nemlig videre at fra 8% riksvei med svært dårlig dekkstandard, så vil dette øke til 20% i løpet av 4 år. Hvordan samsvarer det som Statens vegvesen her påpeker, med det svaret som samferdselsministeren nettopp gav? Statsråd Kleppa. For det første så vi enige på ett punkt, både Statens vegvesen, representanten Halleraker og meg, tror jeg, og det at her har vært mange år med forsømmelser, og
på vedlikehald på veg. Det er jernbane som det har vore mest fokus på i vinter. Men vi starta jo året med en riksrevisjonsrapport som forteller om akkurat det same. Det betyr at vi må intensivera innsatsen for å sjå om vi kan få på plass enda meir vegvedlikehald for pengene. Det er derfor vi nå går gjennom kontraktsformene. Det er derfor vi nå ser på omfanget av kontraktene og erfaringane så langt. Det er òg derfor vi har utrusta fylkeskommunane med ekstramidlar, og vi har til og med fått beskjed tilbake at fylkeskommunane nå prioriterer vegvedlikehald utover det som en faktisk kunne forventa i statsbudsjettet for 2010.